Hei og velkommen til en ny vlogg. Som dere hører så er stemmen min litt sånn hes. Jeg har da altså vært sengeliggende i en uke nå. Det er derfor det ikke kom video forrige uke. Jeg lå i sengen fra mandag til lørdag, og i dag er det søndag, og dette er første gangen jeg liksom er oppe av sengen, har sminket meg, og jeg føler meg litt bedre. Men denne uken har faktisk vært brutal. Det var altså bare... Sorry. Det er lenge siden jeg har vært så syk. Jeg sa det samme etter jeg tok vaksinen og lå i sengen i... Men det var vel bare i en dag, og dette var en hel uke. Og det er bare så deilig og så føle seg frisk, og jeg... den er strammet litt. Nå når jeg har blitt frisk, så det var nesten litt bra at jeg var syk, fordi at nå føler jeg meg så sykt motivert for denne høsten. Nå har jeg lyst til å bare gjøre alt mulig. Det siste jeg skal gjøre, det er faktisk å ligge i sengen på latsiden. Nå er jeg så lei av den sengen at jeg skal ikke ligge der et sekund mer enn det jeg trenger. Jeg skal bare ha dritmasse å gjøre i hele høst. Så nå har jeg kledd på meg, og vi skal på en lunsj. Vi skal på Bergen Brunch, endelig. Vi har jo prøvd å gå der et par ganger tidligere. Man sa ikke det at ledig bord, men nå har vi booket, fordi at i dag så har søsteren min bursdag. Så vi må gå om cirka en halvtime, og jeg må egentlig pakke inn gave og sånn. Jeg kan jo egentlig vise det som jeg har kjøpt. Jeg vet aldri om dette kameraet klarer å fokusere på meg, fordi at det er jo det gamle kameraet som er helt teipet sammen. I tillegg så klarte Emil også å tråkke på kameraet, så nå er den skjermen, den er helt knust. Love it. Thanks, Emil. Men det jeg kjøpte til hun, det var altså denne. Det er en fuktighetskrem fra Clinique. Jeg tror det er den hun bruker, og den har jeg brukt selv også, så den er veldig god. Denne kjøpte jeg. Den har jeg faktisk ikke prøvd selv, men jeg har hørt sykt mye bra om den. Av og til så er det bedre å ha en selvbrunning som er litt mer sånn. Så kommer litt gradvis, og som er som en body lotion, i stedet for sånne mørk selvbrunning, i hvert fall om vinteren. Og så en setting spray, og den er jeg også veldig glad i selv. Den lukter kokos, og den er fra MAC. Så disse tre tingene. Det er så fint vær, og det har vært så fint vær hele denne uken, at jeg har tatt et teppe. Jeg har fått Emil til å henge opp dette teppet foran vinduet, sånn at jeg ikke skal ligge i den ekle sengen. Og se ut på dette strålende fine været. Så da har jeg i hvert fall ikke sett ut og hatt kjempe FOMO. For at jeg ikke kunne være ute. Excuse denne leiligheten. Jeg har ikke hatt mulighet til å rydde, og når Emil har ansvar, det blir litt dårlig da. Klarte til og med å pakke inn. Jeg pleier å suge til å pakke inn. Men så ikke dette helt greit ut. Bare litt sånn julelapp og sånn. Men litt julepynt, det må man tåle. Pakket hei, Bakken! Hei. Venter på at Emil skal bli klar. Pakket også inn en liten greie for mamma som vi kjøpte. Selv om det egentlig så ut som en sånn her, jeg vet ikke, mini-vibrator. Det er det altså ikke, det er en foundation. I need to be me. Hei, chat. Hei, not chat. Hei, chat. Hei, chat. Emil har vært litt for mye på Twitch i det siste. Hei, chat. Smil. Nå zoomer jeg ekstra på deg hvis du gjør sånn. Smil, 1, 2, 3. Nå skal vi ta sparkesykkel hjem. Det var veldig godt. Det var veldig godt. Det var faktisk egentlig nesten frokosten var også nesten. Ja, det var nesten frokosten. Spiste veldig lite til... Det var faktisk en brunch. Brunch, ja. Faktisk. Breakfast and lunch er brunch. Denne delen av videoen er i samarbeid med Chiquelle, og som dere sikkert vet, så er høsten rett rundt hjørnet. Og når det gjelder mote, så er høstmoten min absolutt favoritt. Det gjelder alle årstider, sommer, vinter, høst, så er høsten min favoritt.
Nå har ikke jeg fått inn så mange fine høstnyheter som dere bare må sjekke ut. Med koden HAGEN20 så får dere 20% rabatt, og den er gyldig i 5 dager. Chiquelle, de leverer også tollfritt til Norge. Så nå har jeg klikket hjem noen favoritter som jeg har lyst til å vise dere. Og jeg sier det hver eneste gang, men jeg føler at hver hål blir bare bedre og bedre og bedre. Første antrekk, og jeg elsker sånne strikkegensere som dette, fordi at da kan du åpne, og så kan du gå med for eksempel en singlet crop top under, men du kan også ha det igjen, og fargen var jo bare helt nydelig. Veldig sånn dus grønn på en måte, elsker, sammen med denne buksen. Denne buksen må nok være en av mine favoritter. Den sitter som et skudd, altså litt sånn gråsvart med splitt her nede. Veldig fin. Nå har jeg denne buksen i 36. Jeg kommer til å skrive alle størrelser nede i beskrivelsesboksen. Men jeg skal innrømme at jeg skulle ønske at jeg tok 38. Han sitter som et skudd, men han er litt stram rundt livet, så jeg kunne nok hatt 38. Så dette likte jeg veldig godt. Se så fin farge det var på denne. Altså, hvor døds nydelig var ikke denne strikkegenseren. Se på dette her. Detaljene, de er bare helt syke, holdt jeg på å si. De er så fine, sammen med disse knappene. Jeg kommer til å vise litt sånn nærbilder og sånn, helt i slutten av hålen. Men wow, jeg vet nesten ikke hva jeg skal si. Jeg synes han var så sykt fin og søt. Se her på knappene. Nei, denne her, den var fin. Jeg er så glad for at strikkegenser endelig er tilbake. Ok, sjekk denne blazeren. Hvor sinnssykt kul. Som jeg sa, jeg tror jeg har en greie for grønt denne høsten. Men som dere sikkert vet, så er jeg helt blazer-obsessed. Så jeg vil faktisk ha en blazer i absolutt alle farger som det går an. Og nå var det grønn. Hang ting under, derfor holder jeg sånn. Men shit, det er litt mer sånn knæsjgrønn i virkeligheten enn det ser ut som på kamera. Passet også bra med denne jeansen som jeg har på meg. Tenk dette med et par høye hæler, så er jeg liksom ready to hit the town, holdt jeg på å si. Liker også veldig godt å bruke blazer i hverdagen, men også når jeg skal ut. Jeg synes bare det er så classy og fint og fresh at det hjelper, ja. Og så videre til verdens deiligste strikkegenser. Denne var så digg. Fargen også dritfin, litt sånn lys, beige, grå, hvit. I hvert fall lys. Den er faktisk lang nok til at jeg kan bruke som en kjole. Jeg bør kanskje ha en litt sånn, sånn short som man har under kjoler, men uansett. Denne med noen chunky sneakers eller sko som går opp hit. Det tror jeg det blir dritkul. Jeg elsker at den er litt sånn oversized. Føler det er et must. Og denne halsen også kan du brette en del ganger. Se hvor stor han, så stor han kan bli. Så det kan jo du egentlig bare velge. Så jeg har brettet den 2 ganger nå. En helt ny outfit, både bukse og topp fra Chiquelle, og det er helt umulig å velge hva jeg liker best i denne hålen. Fordi denne vesten, den tror jeg nesten må være min favoritt. Shit, så kul, jeg vet ikke om dere husker det, men jeg gikk en del med sånne vester i fjor også, men jeg fant liksom aldri en som satt perfekt, og det gjorde denne. Helt perfekt lengde, går liksom ned sånn, men jeg liker veldig godt. Og så tar de ned i sånn, så hvis denne finnes i flere farger, så skal jeg ha det, altså. Fordi denne kan man ha skjorte under, man kan gå med det sånn. Det er liksom perfekt nå i høsten når det ikke er så kaldt, og så kunne gå med sånne vester uten arm. Og denne buksen, den perfekte sånn boyfriend mom jeansen, den var så fin. Hvis dere vil ha den perfekte jeans, så er det i hvert fall denne. Så komfortabel også. Trodde han skulle være litt sånn stiv i stoffet. Det er han ikke i det hele tatt. Kjempedeilig på. Denne toppen her, den visste jeg at jeg kom til å elske. Fordi den har jeg allerede i lyseblå. Så nå tok jeg den i svart også. Fordi jeg tenkte det var perfekt til årstiden vi går mot. Og nei, det skuffer aldri. Den lyseblå brukte jeg så mye i sommer. Fordi at passformen er bare helt perfekt. Sitter bare så bra på kroppen, jeg føler meg kjempekomfortabel, jeg har ikke BH under en gang, fordi at den sitter bare så bra. Så den ser altså sånn ut. Passer veldig bra til jeans, sånn som jeg har nå, men jeg brukte min også veldig mye hvis jeg skulle noe fint. Jeg kan lett ha en dressbukse til, et kjørt,
hva som helst for å få det litt mer pyntet, siden jeg synes i utgangspunktet at det er en veldig fin topp. Men så blir den mer hverdagslig når du styler med jeans, for eksempel. Ok, wow! Wow, wow. Jeg prøver ikke å overdrive, men denne toppen, jeg vet at jeg sa at det var en høsthål, men denne er liksom midt i blinken, nå i sensommeren, tidlig høst, classy, dritfin, altså denne elsket jeg. Hvis jeg skal på reise nå i høst, så skal denne uansett bli med meg i kofferten. Jeg tror det er lin også, og som dere vet så elsker jeg lin. Perfeksjon, synes jeg. Det var den hålen. Det må nok være min favoritthål med chiquelle noensinne. Jeg elsket faktisk hvert eneste plagg. Link til alle plaggene er nede i beskrivelsesboksen, og hvilke størrelser jeg bruker hvis dere lurer på det. Hvis dere så noe dere likte, ikke glem å bruke rabattkoden min HAGEN20. Den er som sagt gyldig i 5 dager, og chiquelle sender også tollfritt til Norge. Så jeg håper dere likte hålen. Jenny er litt sur. Ja. Fordi hun har sovet. Jeg sov i flere timer. Hun sov i flere timer. Etter vi kom hjem. For vi kom hjem, så sier Jenny, nå kan du ikke avbryte meg. Nå skal jeg gjøre samarbeid. Ok, ja. Sier jeg. Jeg går inn og ser fotballkamp. I 2 timer. Så kommer jeg ut igjen. Og så sier jeg, du skal jeg ta og lage pizza. Og så sier Jenny, jeg sov. Jeg sov. Den her, den er min. Du får ikke. Min. Det er min. Det er min! Det er min! Au! Helt siden vi hadde oransje mat, så har jeg blitt helt avhengig av Solo. Egentlig er det bare fordi det er 3 for 20 på bunnpris. Ja, men før det så hadde de jo tilbud på Fanta på Rema. Du er ikke helt frisk ennå, har jeg. Det er derfor jeg har sovet. Nå er jeg også syk, så nå skal Jenny passe på meg, har jeg. Jeg må få ikke lov å bli syk av meg. Tenk det. Tenk, vet du hvor ondt det er? Jeg får ikke lov å bli... Så når jeg skulle ta dose 2, vaksinen, hun, uten å køtte, avbestilte og bestilte en ny time for meg 2-3 ganger. Fordi hun sa, nei, for jeg er heldig, og så skal vi gjøre sånn og sånn og sånn. Nei, jeg trenger deg til å hjelpe meg med det og det og det, og da kan ikke du bli syk. Du får ikke lov å bli syk. Jeg bare, ja, men jeg kan ikke kontrollere hvis jeg får bivirkninger. Jeg kommer ikke til å få det, men hallo. Du sier alltid at du vil ikke bli syk. Hvorfor skal du bli syk nå? Men jeg er jo maskinen. Hvis jeg blir syk, dytter jeg jo bare bakteriene vekk. Det er ikke sånn gutter funker. Jo. Det er det sånn mannfly og sånn. Gutter er maskiner. Eller... ok! Jeg er maskin. Ok, gutter. Gå, gutter. Asj, gå vekk med den guttestemningen din. Feminisme! Go, boys! Og det er ikke likt meg, og så sover jeg på dagen. Nå er klokken faktisk 8 om kvelden, så nå er jeg faktisk skikkelig knekken. Det er jo ikke helt uvanlig. Når du gikk på videregående ungdomsskolen, gjorde du aldri det når du kom hjem fra skolen? Ja, men det er sånn 7 år siden jeg gikk på videregående. Så jeg pleier ikke å gjøre du det. Du er ingen skoleelev nå. Nå er du voksen. Dette er ikke normalt det. Ok, kan du gå akkurat nå? Jeg bare har lyst til å ha litt kameratid. Litt skjermtid. Jo, det var en ting til det jeg skulle si, og det var at turen våres til Tenerife, som dere så i forrige video, så det er jo egentlig litt kleint at det er bare sånn, hit skal vi, her er hotellet, viser videoer av hotellet og alt. Den turen den ble altså kansellert, fordi at det var jo på en måte en, hva heter det, chartertur som pakkedeal. Og da måtte man visst være så og så mange på flyet for at den skulle bli gjennomført, og sånn var det ikke denne gangen. Fordi vi reiste uken etter høstferien, og da er jo sikkert alle ferdige med å reise, så da var det ingen som valgte den datoen. Men vi kunne velge å reise helgen etter, men da blir det liksom ute i november. Så da valgte vi også bare å få pengene tilbake. Så nå blir det altså ingen tur til Tenerife på det dødsfine hotellet. Så først så fikk jeg liksom
super ultra mega knekken, fordi at jeg lå jo her syk i tillegg, så jeg bare sånn, kjip nyhet, dritkjedelig liksom. Men så satt jeg uten å kødde i sikkert 2 dager, det eneste jeg gjorde det var å se på en ny tur, så nå har vi bestilt 9 tur! Og det er faktisk bare 3 uker til vi reiser, i stedet for 2 måneder. Vent til Emil har skrudd av vasken. Og nå skal vi til Mallorca, Palma, i stedet for Tenerife. Så da skal vi først på et sted som heter Alcudia i 6 dager, og så skal vi inne i selve Palma i 3 dager etterpå. Forhåpentligvis så er det i hvert fall fint vær der, siden vi heller reiser i slutten av september i stedet for slutten av oktober. Og jeg synes fortsatt at det var veldig fint hotell, og nå får vi på en måte sol og strand i Alcudia, og så får vi litt mer sånn storby de siste dagene i Palma. Så da er vi der til sammen i 9 dager. Ja. Jeg gleder meg helt sykt, og jeg gleder meg sånn til å se vloggen når jeg er der. Og vi må også sove en natt på Gardermoen før vi reiser dit, fordi at det går såpass tidlig. Jeg tror flyet går sånn 17:45 eller noe. Så da reiser vi nok en kjapp tur inn til Oslo og sånn før vi reiser. Siden det er litt butikker og sånn som vi har lyst til å gå på. Emil hater å se på sydentur. Det er det verste jeg vet. Ok, men vet du hva? Det er... Jeg må spørre rundt. Det hadde alle dere gjort. Hvis dere hadde nødt å gjøre det med hun. Min forstår meg rett, men hun er det mest kravstore mennesket når det kommer til ferie. Det er du så vel. Jeg vil bare ha fint hotell. Men fint hotell? Hun vil ikke ha fint hotell, hun vil ha et sånt. Det er så vanskelig å forklare det, fordi at... Jeg hukker av på 5 stjerners hotellene, jeg skal se. Ja, men 80% av 5 stjerners hotellene er tydeligvis ikke fine, for de er gammeldagse. Nei. Jo, men jeg har nødt til å gå på trening. Ok, ha det. Sånn er altså det. Da skal vi reise til kveld, men det var uansett sykt kjipt at det andre ble kansellert, fordi at, ja, jeg var bare så innstillt på det. Men nå må jeg egentlig komme meg opp av sengen. Klokken er jo 8, typ. Fuck! Hatt meg selv. Se hvordan det ser ut her. Som jeg sa tidligere i vloggen, når jeg er syk, så blir ikke akkurat leiligheten tatt vare på. Så jeg tror faktisk at resten av søndagskvelden, den går på å prøve å få litt orden på dette her. Kanskje lage en digg middag og slappe av, sånn at jeg blir helt frisk til uken. Etter powernappen min i går, så brukte jeg egentlig bare kvelden på å rydde der, rotet til leiligheten, spiste, og så la jeg meg. Nå står jeg og så drikker kaffe. Jeg er på vei ut døren til en negletime. Disse neglene, de har jeg hatt i over en måned nå. Så nå er det på tide å skifte. Jeg tror jeg skal ta 1 til sånn mønster før jeg går for litt plain negler. Jeg tok faktisk bare 1 lag med Tan Rebel i går. Jeg pleier jo egentlig å ta 3 til 6, men når jeg tar dette, gjelder egentlig hvilken som helst selvbrunning i ansiktet, så forsterker den litt sånn mørke ringer under øynene, og sånn som den lille, hva heter dette? Sprengt blodkar. I tillegg så har jeg litt sånn sprengte blodårer, tror jeg det, rundt nesen, hvis dere ser her. Ser dere der? Jeg vil ikke vise nesen, jeg er redd jeg har snør og snotta, siden jeg ikke får kjent. Men der, se. Jeg vurderer å fjerne det. Den bryr meg ikke om. Men akkurat rundt nesen. Fordi jeg må bruke så mye concealer og så videre for å dekke det. Det er ikke noe galt å ha det. Det er bare det at det har blitt verre og verre med årene. Og som dere sikkert vet, så liker jeg veldig godt å gå uten sminke. Og da vil jo man ikke ha så masse sånn sprengte blodårer i ansiktet i en alder av 20-årene. Jeg har også faktisk ganske mye sånne blodårer på lårene. Wow, så sliten jeg ser ut nå. Ja, ja. Nå skal jeg sminke meg for dagen, og jeg får egentlig ganske mange spørsmål om hvilke sminkeprodukter jeg bruker. Jeg bruker egentlig akkurat det samme som det jeg gjorde i siste sminkevideo, tror jeg.
Men jeg tenkte at nå skal jo jeg uansett sminke meg, så da kan dere på en måte bli med på det. Jeg kommer til også å speede det opp, men jeg kommer til også å vise liksom hvert produkt som jeg bruker, sånn at dere i hvert fall får sett det. Også hvis dere vil ha en mer sånn grundigere YouTube-video der jeg sminker meg, så kan jeg heller gjøre det en annen gang, siden det pleier også å bli ganske langt. Jeg pleier også å snakke ganske mye, så derfor tenker jeg at jeg bare speeder det opp her. Jeg har også tenkt til at jeg skal teste litt nye sminkeprodukter fremover. Så kanskje jeg endrer litt på rutinen min, fordi at jeg endret jo faktisk ganske drastisk sist jeg prøvde nye produkter. Jeg begynte å bruke helt andre produkter utenom noen få ting. Så jeg har satt der og så planlagt litt i planleggingsboken min. Jeg liker også å gjøre det hver søndag eller mandag egentlig, og så skrive ned. Den er fra König. Nå har jeg brukt den så mye at det har gått vekk. Jeg mener det står König design der. Nå står jeg en lite minne på kameraet. Filen! Sånn, da var jeg tilbake. Jeg måtte bare slette sånn alt på kamera før jeg kunne fortsette. Yep, let's get started. Jeg vet ikke hvorfor jeg har en blyant sammen med sminkekostene mine. Primer! Var sminken ferdig. Mer naturlig enn sånn jeg hadde det før, når jeg hadde de der tjukke vippe extensions. Så nå bruker jeg nå faktisk mascara. Og det som egentlig er den største forskjellen fra før og nå, det er at jeg har begynt å lage en sånn eyeliner med øyenskygge. Da synes jeg at det blir mye mer naturlig, og så tar jeg en annen kost, og så bare drar jeg den litt sånn utover sånn, sånn at den blir litt sånn smudgy. I stedet for at jeg har sånn tjukk våt eyeliner, som jeg brukte veldig mye sånn i fjor. Og så gikk jeg over til ingen eyeliner, og nå lager jeg en liten eyeliner med øyenskygge. Jeg vurderer også å ta sånn vippeløft, så jeg føler at hvis noen er ledig time denne uken, så føler jeg at denne videoen blir litt sånn pamper days, fordi at nå har jeg vært syk en uke, og så nå så har jeg tatt negler. Jeg har jo tatt negler, har jo glemt å vise. Se på de. Se på de, så forbanna fin. Fin grønnfarge også. Jeg tok to grønnfarger. Grønn, det passer liksom ikke til alt, men jeg så en sånn på Instagram, noen som hadde sånn, så jeg bare sånn, wow, det vil jeg ha neste gang. Og så tror jeg at jeg skal gå og farge øynbrynene mine. De har blitt ganske lys når jeg ikke bruker sånne her sminkegreier på de. Og jeg pleier jo egentlig ikke å bruke sånn blyant på øynbrynene mine hvis jeg går og så fikser de, fordi at jeg har ganske mye hår. Så hvis jeg farger de, så trenger jeg egentlig ikke bruke noe sånt. Og det synes jo jeg er veldig chill. Så nå er jeg på en måte tilbake til meg selv etter jeg har vært syk en uke. Nå må jeg egentlig bare hive i meg en lunsj, siden det ikke er så mange timer til middag. Og hvis dere så forrige vlog, så så dere at vi kjøpte noen sånn dumplings i en sånn utenlandsk butikk. Yay, så nå har jeg lyst til å smake disse. Det står hot chicken flavor, de er sikkert veldig hot. Så da sto det at man kan ta 2 spiseskjeier olje i en panne, og så ta 6 frozen dumplings into the pan. Heat on medium high for 4 minutes. Altså, nå åpnet jeg posen, og de lukter dødsgodt. Jeg skjønte ikke helt dette. Nå skal de utgangspunktet være ferdig. De er jo fortsatt fryst. Det er litt rotet i bakgrunnen, men det får gå. Lagde litt salat i tillegg. Og så har vi denne her
sriracha mayoen som vi kjøpte. Også litt sojasaus. Jeg tok bare en dumpling her, fordi at jeg visste ikke om de var ferdige. De så liksom ikke så ferdige ut. Altså, denne kjøpte jo vi uten å kødde i typ forrige uke. Er ikke man ekkelt ut? Og nå kan ikke dere se det, men den er halvfull. Det var veldig godt. Sorry, jeg skal gå og snyte meg. Pleier jeg egentlig aldri å spise dumplings med gaffel. Jeg bruker jo selvfølgelig spisepinner. Ok, wow, det er sterkt. Ok, wow. Vann, melk, en brødbit, hva som helst. Hvis jeg klarer hele denne, da er jeg faen meg en maskin. Å, fyttegrisen. Og jeg hater melk. Og jeg elsker sterke ting. Det brenner. Jeg visste at jeg ikke skulle ta det sterke, fordi det er mye sterkere i utlandet enn i Norge. Jeg er heller ikke glad i melk rett fra kartongen. Jeg synes det smaker ku. Men dumplingene, de var sykt gode. Så jeg skal absolutt kjøpe mer dumplings fra det stedet. Bare kanskje ta de som det ikke står liksom. Jeg klarer ikke å snakke. Hot på. Nam. Dødsgod lunsj. Nå skal jeg altså spise opp dette. Se kanskje en YouTube-video eller noe mens jeg spiser. Og så skal jeg ut en liten tur. Det er så fint vær, så jeg vil egentlig bare gå en liten tur. Og så har jeg en del pakker som jeg må plukke opp. Sånn, da var jeg klar for å gå ut når jeg ride til negletimen min i dag tidlig. Trodde jeg skulle dø av kulde. Det var så kaldt, så nå har jeg tatt på meg en litt varmere jakke. Jeg har liksom klagt på at det er så fint vær hele uken, fordi at jeg har vært syk, men det er faktisk ganske kald vind. Jeg føler man merker at høsten er på vei. Jeg skal forresten bort på skolen også en dag denne uken, og så sjekke med de fagene mine, og jeg skal innrømme at jeg gruer meg. Og når man liksom begynner å tenke på skole og sånne ting, da har vært veldig høsten kommet. Kanskje det har kommet ny Kanye West-album i dag, fordi det er det eneste som er på øret mitt når jeg hører på sånn Norway Top 50. Men det er jo min egen feil når jeg hører på en sånn jalla spilleliste og ikke har egen musikksmak. Jeg merker at jeg har begynt å synes at det er så ubehagelig å så vlogge når jeg går ute blant folk. Norge og Bergen generelt, det er så lite, og alle bare stirrer hvis jeg liksom tar opp kamera og begynner å snakke til kamera i offentligheten. Jeg kan jo på en måte forstå det litt, nå er det ganske mye begynner, jeg vet ikke om dere hører. Men jeg bare lengter også å kunne flytte fra Bergen. Jeg har bare lyst til å gjøre det nå. Men vi skal i hvert fall vente til Emil er ferdig med studiene før vi flytter. Noe som helst sted, det blir nok først Oslo. Og så håper jeg at etter vi har bodd i Oslo en stund, så kan vi flytte en liten periode til utlandet. Jeg håper jo egentlig at Emil vil ta en master i utlandet. Se hva jeg klarte å knuse på bildet. Det verste er at det flydde bort på haugen her med hvite klær. Nå klikker jeg. Så sprutet det oppover her også. Fy faen, er det mulig. Det er utover hele teppet her også. Jeg avslutter vloggen her. Denne vloggen er allerede alt for lang. Håper dere liker lange vlogger. Føler jeg er veldig god på det. Det kommer forresten allerede en ny vlogg på søndag. Og ikke glem rabattkoden min, HAGEN20. Hvis dere vil ha 20% rabatt hos Skikkel. Den er gyldig i 5 dager. Jeg blir veldig glad hvis dere trykker tommel opp og abonnerer på kanalen min. Og så snakkes vi på søndag. Ha det!